God dagen. Ja. Mitt navn er Anita Pedersen. Jeg ringer fra bladet FHM. Er det Kolbjørn Svensen jeg snakker med? Ja. Ja, hei, hei. Du var jo med i det berømte mannskoret fra Berlevåg. Ja. Stemmer det? Det stemmer. Jeg er enda med. Er du enda med? Ja, så flott da. Av de gjenlevende kormedlemmene fra filmen, så fant du deg mest attraktiv da. Ja, ja, såpass. Ja, så vi ønsker å komme til Berlevåg og lage en reportasje. Jaha. Kalt Heftig i Pilten. Og der er kriteriene da, at du kan stille i bare nettoen på Molloen. Med to av våre. Bare nettoen? Ja. Ja, i bare nettoen. Ja, det gjør meg ingenting. Nei, så flott da. Og så har vi med to modeller vi da. Det er Aylar Lee og Helene Harefrøken. Er det ikke gebyr for det? Skal jeg gjøre det gratis det der? Ja, nei. Du vet, vi skal lage en stor jubileumsutgave av FHM. Og den skal distribueres over hele verden, faktisk. Og så har vi en avtale med en lokal fotograf fra Berlevåg, da. Herr Hans Larsen. Ja, ja. Ja, han skal ta bildene. Jaha. Ja. Og så ønsker vi med i dette bladet, så skal det ligge et sånn luktekort. Jaha. Ja, det er sånn at hvis man skraper det kortet, så kommer det fram en lukt. Og vi ønsker da at den typen aftershave som du bruker. Ja. Hvilken aftershave bruker du? Ja, det husker du. Det er noe etter som har hørt for handlet det. Det er ikke noe spesielt. Ja. Er det Lydia som handler aftershave til deg? Det er Lydia, det er som ofte hun som handler, ja. Ja, men vet du... Du kan få snakke med henne, så... Nei.